besøk av selveste ordfører Ingunn Foss. Det var veldig koselig at du hadde tid til å stikke opp og se på hva de holder på med her i Misjonskirka. Ja, det var veldig moro å få, bli invitert til å komme her og se hva dere holder på med. Jeg forstod jo at du hadde engasjert deg i byggearbeidet som pågjenger her nå. Det synes jeg jo var strålende. Det er strålende. Det som er veldig spesielt er jo at mye av dette som skal skje her nå gjøres på dugnad. Og det er imponerende. Det er i god Lyngdalsånd. Det er i god gammel Lyngdalsånd, ja. Ja. Det er veldig flott. Så her har vi jo en av veteranene, Ingunn. Ola Nagelstad. Ja. Han har jo vært her en helse kirka i den første byggetrinn. For 30 år siden, ja. Og han er jo i full sving her med jernbinding og Paul Olsen, pedagogen som bygger jern. Han er jo lærer, og nå har han engasjert seg i å være med og bygge dette tilbygget. Og selv er jeg så heldig at jeg fikk lov til å være med, og Roald kom og spurte meg om de kunne låne noen kassetter. Og så ville han gjerne betale for dem. Så sa han, nei, jeg vil ikke ha noe penger. Jo, du skal ha penger, sa han. Nei, ja, ok, jeg kan ta 1000 kroner, sa han, men da vil jeg være med på dugnad. Ja, ja, det er fint, sa han. Det er flott, for det er jo helt klart at når man skal løfte så store byggingsprosjekter som dette, så er man jo avhengig av villighet blant folk, og ikke minst at det er noen som kan bygge. Så det er jo kjempeflott. Og at folk bruker ferien og sommeren på å få opp et sånt bygd, det er jo kjempeflott. Ja, det var jo veldig fin tid som du er inne på med sommerferie, at det er lettere å få kanskje litt dugnadsfolk med ferie. Ja. Det er ikke alle som reiser til syden. Det er litt underholdning her med barnehagen som ligger rett i bakgrunnen her. Det er jo veldig, veldig flott, og dette er jo positivt for kommunen. Ja, visst. Her skal de ha en idrettshall på nesten 500 kvadratmeter, og det blir jo mange aktiviteter som kan være i den. Ja, nå driver jo denne menigheten utstrakt ungdomsarbeid allerede, ja, det så det vil jo helt sikkert bli veldig tjenlige og godt tilrettelagt lokaler for den aktiviteten som du driver med. Så det er mange som finner seg godt til rette og er med, så det er jo kjempeflott. Nå hadde vi Himmelkort kaffe, og jeg har jo lov til både kaffe og kage, så har du jo 5 minutter til med å spise. Ja visst, selvfølgelig er det. Ja, da går vi bort til bordet og setter dere. Ja. Han bor kaffe, ok. Ja visst, Sigbjørn har noe opp, vet du. Ja, Sigbjørn har noe opp, ja. Dette var trivelig, kaffe og kage på byggeplassen. Ja da. Ja, vi hadde en avtale der på Facebook. Vi hadde en liten avtale, og jeg sa til Roald her at jeg håper det er greit. Jeg har egentlig invitert til Ingunn i dag. Han trodde jo at han tullet. Så han var jo litt i tvil om jeg egentlig... Men her ser du, det var litt sant i det, så. Ja, men Paul, det kan man jo veldig gjøre. Det er det med ny kaffe. Ja, men det var ikke nødvendig for min dag. Ja, sikkert bra. Det er for lang tid på igjen. Nei, men da sa han til at han ikke kunne jobbe etterpå. Nå skal jeg skjenke i kaffe til deg. Ja, jeg kunne jo ha skjenke i det, men du kan jo... Ja. Men nok med det apparatet, vet du. Ja, det er det. Takk skal du ha. Ja, dette var stas. Vet du, han inviterer, så kan du ikke si nei, vet du, den andre... Ja? Ikke han ferie? Arbeidet er ganske godt i gang. Og etter hvert så vil dette som ser ut som en byggeplass bli en flott kirke, eller ekstra stor. Og jeg tykker det ser veldig stort ut dette her. Hvor stor blir den? Jeg tror vi skal utvide med ca. 1000 kvadratmeter. 1000? Så det blir større det vi skal utvide med, eller det bestående. Ja. Så dette er fantastisk. Ja, det er jo utrolig. Ja. Og pengene er jo klare allerede. De penger strømmer inn, og det andre vil komme efter hvert. Ja. Nei, det ser på veldig bra ut. Det gjør det. Og her har vi en kar, Rottem du heter. Og du er vel også veldig engasjert i denne menigheten? Ja, jeg er nok så engasjert det. Ja. Så jeg prøver å styre litt ungdomsarbeidet. Ja, akkurat, ja. Ja. Så vi ungdommene, vi ser veldig frem til at kirka blir utvidet, og at vi får en aktivitetsrom som vi kan ha en del nye virkegreiene på. Jeg er ikke foreslått for Roald, det kan stå i bresjen for eldre trimmen.
Det høres veldig bra ut. Jeg er jo over 50, så jeg hadde foreslått sånn der vi over 50 har volleyball litt sent på kvelden her etter hvert. Ja, så jeg tror det kan bli bra. Det kan bli veldig bra. Og den hallen er 25 ganger... Den hallen er i overkant av 300 kvadrat etter husken min. Og det holder egentlig til å ha volleyball på motionsnivå. Ja. Og Paul, du er jo lærer. Og så holder du på med jernbinding. Det ser jo egentlig ut som du kan binde jern, jo. Ja, når Sigbjørn har vist det, så var det Men du har jo litt snekkertalent i huset, for nå har jeg vært med deg i to dager. Og normalt så pleier jeg, når jeg er sammen med nye, så må jeg vise dem ganske mye, men det er nesten sånn at du har vist meg mye. Men du kan ikke si mer enn du kan stå for, Sigbjørn. Men jeg hørte jo du sa at jeg er jo snekker både her og der, både på gården hjemme, og sønnen din er du hjelpt og... Ja, litt sånn til hobbybruk, så går det greit. Men det er veldig fint at vi kan få lov til å være med og sånn fint arbeidsnytt av æren og være med og bygge kirke. Ja, så har vi jo noen hyggelige dager når vi duger når vi har fått på med det. Ja, det er det vi har. Så, ja. Vi får se oss litt rundt her, ja.